God formiddag. Jeg er ikke helt sikker på om klokka er 11 enda, men her er jeg. Og nå har jeg vært og padlet i en times tid. Og alt var så stille og så rolig rundt meg, og bare nøyt. Og plutselig så var det en traktor som fant ut at den hadde tenkt at han skulle jobbe litt og litt sånn forskjellig. Så tenkte jeg, ja, ja. Da får jeg rope høyt da, og overdøve både traktorer og alt. Klokka er for meg da sikkert 11, regner jeg med. Det er litt vanskelig å beregne. Men jeg er ute i kajak. Jeg er ute i båten, og jeg håper dere hører meg greit. Jeg håper at dere kommer på, og at det er god nok dekning her. Det var det jeg liksom tenkte litt på da. Så, hallo, hallo fra kajaken. Jeg måtte dekke til øya litt i dag, for det er skikkelig sol. For en times tid siden så var det 21 grader, og ja. Kaffen har jeg med i kopp som jeg har fått ifra Nord. Skikkelig inn jobba kopp. Det er fiskekoppen min. Jeg har ikke med meg fiskestangen nå da. Hvis jeg skulle få fisk mens jeg prater med deg, vet du, så blir det jo bare styr. Så jeg håper du har det bra, virkelig. Jeg må sette frem av koppen. Jeg ser ut som jeg driver litt i dag. Rett og slett, fordi at dette som jeg har da, det er en kajak med, jeg skal bare snu litt på meg, en kajak med, som er sånn til å blåse opp. En ganske kraftig sak. Men, når man da glemmer å pakke med seg, styre de der, hva heter det for noe, altså det er å styre, altså den der kjølen, den som skal være under. Når man glemmer å pakke det med seg, så blir man plutselig som en dupp på vann. Så hvis jeg plasker litt innimellom, så tåler du det. Vi er liksom i samme modus, men det betyr ikke at vi er skrudda. Rett og slett, ikke på noe som helst vis. Jeg er mer på enn jeg har vært på kjempelenge. Men nyter livet og friheten, og jeg beklager alt på padlinga, men jeg driver rundt som en dupp her. Velkommen på tur i kajak. Det er litt stillere farvann litt lengre frem her, så jeg håper jeg kan drive den veien. Men jeg bare, jeg snurrer rundt som en sånn duppe. Ja, jeg kan jo snurre. Ja, håper du har det bra, som sagt. Nå snurrer jeg rundt. Ja, ja, da ser du på utsikten min bak her. Det er, innimellom er det godt å være menneske. Andre ganger er det litt røffere. Men vi kjenner at vi er sprell levende når vi har gode og dårlige dager. Gjør vi ikke det? Rett og slett. Så jeg tenkte faktisk jeg deler med dere i dag, hva jeg alle dager, for jeg, nå har jeg liksom vært litt sånn dypt da. Og så tenkte jeg, ja, hva skal man snakke om? Det er jo, hele tiden så er det å snakke om liksom, hva man er opptatt av. Og for tiden så har jeg vært opptatt av veldig mye forskjellig, og det meste er jo selvfølgelig Bibel. Det er Bibel, og det er Jesus, og det er det går på. Og det å kunne ikke alltid vite hva som ligger foran. Ofte så har vi liksom sånne høye bekjennelser, og plutselig altså opp, er vi sier noe, opp som en løve og ned som en, opp som en bjønn og ned som en skinnfell, et eller annet sånt. Så livet er liksom sånn. Livet er sånn at det er gode dager og dårlige dager, og vi har alle slags type dager. Og så, vet du, jeg er veldig glad i han Peter, jeg da. Han godeste Peter som Jesus plukket ut og følge seg. Jeg tenker, hvorfor i verden så han plukket han ut en sånn fyr? Han var jo ikke helt stabil, kan man si det sånn. Han var en hissepropp, han var en sinnatag, han var en impulsiv fyr. Han var en sånn veldig. Jeg vet ikke hvor stødig han ble egentlig etter å ha gått med Gud en stund heller. Jeg vet bare litt sånn. Jeg synes det er så herlig å bare titte litt på han til stadighet. Fordi jeg antagelig vil kjenne meg igjen da. For jeg er veldig impulsiv. Jeg er veldig sånn, ja, det har vi ikke gjort før, så det kan vi helt sikkert. Og så er jeg veldig sånn tillitsfull. Jeg tenker, altså jeg er ikke dum. Jeg kaster meg ikke ut i alt mulig rart. Men jeg føler liksom det at, nei, jeg er jenta til Jesus, og da tåler jeg det meste. Da kan jeg liksom kaste meg ut i ting, og til tider så kan det være ganske interessant, kan man si.
Men i hvert fall han Peter da. Jeg tygger litt på han, for dette, for en stund siden så snakket jeg vel litt om dette her med da Peter gikk på vannet. Og det er jo skikkelig heftig historie egentlig, og så tenk på hvordan altså Peter vokste opp ved vannet, vokste opp ute på ute mer eller mindre i båt. Antageligvis hatt fiskelukt på medvannet siden han var barn. I familiens bedrift og i det hele tatt en kar som var kjent med det meste, som visste godt hvordan ja, for eksempel det at det ikke går an å gå på vannet, og han sitter der sammen med de andre, og så er han den der som alltid skal gjøre et eller annet som ikke de andre er med på. Og jeg stussa på det at når de andre så at det gikk an å gå på vannet, hvorfor gjorde ikke de det samme? Altså når de så at det gikk an. Nå kommer jeg så nær den der traktoren da. Typisk vet du at han skal blande seg inn. Hallo dere som har kommet på etter hvert her. Kjempeartig. Jeg streamer fra vannet. Jeg er ute og prøver å padle i en båt uten kjøl. Og det går rundt og rundt, ja. Uansett, Peter han var vant til å være på vannet. Og Genesaretsjøen da, og rundt der, det var jo det at han var jo veldig vant til at det var veldig mye rart forskjellig vær der, og så, ikke sant, og den dagen som han faktisk går på vannet, så går han faktisk på bølgene sammen med Jesus. Og tenk det å kunne gå på bølgene sammen med Jesus. Men han var impulsiv, han bare sånn, ikke sant, at ok, hvis det er deg, Jesus, hvis det er deg, ja, kom igjen, da gjør vi det. Og denne herlige, hellige galskapen, at når du ser at det er Jesus, så er du villig til å hoppe ut i de mest utrolige ting. Men da må du vite at det er han også, da. Du kan liksom ikke bare bestemme deg for at, nei, jeg tror kanskje jeg skal tråkke litt rundt på vannet. Jeg har ikke tenkt å gå på vannet i dag. I så fall så hører du et stort plopp, og så får du litt underholdning. Nei, Peter da, altså, ikke sant, han, jeg snakket om hvordan han, han visste jo at han var langt utpå, de var langt utpå, de hadde rodd lenge, han var, altså, alle omstendigheter tilsa jo det at dette ikke var mulig. Men så gjorde han det allikevel. Og jeg kjenner at det fascinerer meg. Når man tør å gå utenfor komfortsona, man tør å strekke seg lengre, det fascinerer meg veldig, og jeg tenker at, Gud, gjør meg fryktløs når du kaller. Når du ber meg om noen ting, hjelp meg at vi ikke nøler, men faktisk skal bare hoppe til. Det står jo ikke noe om at Peter hoppet over båtripa. Men det står jo at han kom seg over. Og dette her med at han kommer seg over båtripa, og at han faktisk går på vannet, det synes det bør prekes mye mer enn det at han begynte å synke. Og han begynte jo å synke, og når han begynte å tenke, å nei, dette kan jo ikke jeg. Nei, dette her er jo egentlig, dette går jo ikke. Egentlig så, jeg har jo ikke muligheten til det her, jeg er ikke så salva, jeg er ikke Gud, jeg har ikke det som skal til for å gå på vannet. Og så kan du si, når man da begynner, insekter da, når man da begynner å tenke over alt det vi ikke kan, så blir vi fort sånn som, ja, verden, som sitter igjen, unnskyld, jeg bare, jeg er ute på vannet, insekter, hold dere unna. Det var Peter, ja, også det som er at, det er jo det tilfellet. Og så har du liksom et annet tilfelle, hvor også Jesus er i en båt, sammen med de andre. Og han har, da har han sviktet på det groveste, Jesus har blitt korsfestet, Jesus har lidd døden på korset, og etter hvert så er det sånn, Peter han er jo et forbilde, så han liksom, la oss bare gå og fiske, la oss bare gå tilbake til det, liksom. Jeg har sviktet på det groveste, jeg er ikke bra nok, jeg er ikke god nok, jeg har erfart så mye med Jesus og diverse, og når det kom til stykket så sviktet jeg, jeg er ubrukelig, altså, jeg vet ikke hvor mange som på en måte har sånn selvsnakk som kan kjenne seg igjen, da. Kanskje vi ikke har fornektet Jesus, men kanskje vi har på en måte blitt kalt til å gjøre noe, da. Og så opplever vi det at vi klarte det ikke allikevel. Jeg må bare padle litt, for nå er jeg på vei inn i vannliljen her, altså. Det,
Jeg har ikke lyst til å leke frosk. Bare, hør lyden av vann. Det er bare så deilig, vet du. Oi, du er med på padletur. Ute i hurtigheta. Jeg er veldig glad i å være ute. Ikke så glad om vinteren, da. Men om sommeren, ja. Yeah. Ok, vi prøver å se hvor langt det gikk. Ok, Peter. Så er han, altså, så har vi denne historien, ikke sant? Hvor de er også der de er ute og fisker. Og de er i båten, og det er liksom, de har på en måte tenkt, ja, ok, nå har jeg svikta, nå er jeg fikk det ikke til, det går ikke, jeg får ikke til, jeg kan gjøre noe jeg faktisk kan, da. Men de fikk jo ikke noe fisk da heller. Det gikk ikke an å gå tilbake til det man holdt på med, fordi det funket ikke lenger. Men så står altså Jesus der på stranda. Og kan du si, i sin forvirring og i sin kanskje sorg, i sin skuffelse over sine egne, så kjenner ikke Peter igjen Jesus denne gangen. Han kjenner han ikke igjen. Og Jesus står der og roper, og liksom, ja, har du noe fisk da? Men da er det en annen i båten, og det er så herlig, en annen som kjenner igjen at dette er Jesus. Og det er Johannes. Og han sier jo at ja, nei, dette er Jesus. Og når han sier at dette er Jesus, da reagerer Peter impulsivt. Han glemmer at han ikke er god nok. Han glemmer at han ikke er bra nok. Han glemmer at han egentlig burde. Men han tenker ikke det, nå skal jeg gjøre det som jeg gjorde sist. Nå skal jeg gå på vannet. Nei, det står at han faktisk kaster seg ut i vannet. Altså, han kler på seg litt da, for han har ikke så mye på seg. Og så, ja, verden er en øyenstikker som går an etter meg. Jeg er ikke din partner. Nei. Så han kaster seg ut i vannet. Han kan ikke vente på de andre. Han er fortsatt impulsiv. Men altså, han går ikke på, han gjør ikke det han har pleid å gjøre. Han gjør ikke det han alltid har gjort. Han gjør ikke de tingene som på en måte, ja, men det funket en gang. Så da kan jeg, altså hans forhold til det våte element, det var ikke, det var ikke på en måte, altså det var ikke sånn at, nå har vi gjort dette en gang, så nå skal vi bare fortsette å gjøre det. Vi har så lett for å lage en livsstil og en religion og en tro ut av små elementer. Det finnes jo, sikkert en haug med prekener og en hel haug med bøker om det å gå på vannet. Hvor mange bøker finnes det om det å, når du har gjort det gærent, at du tar rundt deg det du har, og så kaster du deg uti. Kaster deg ut i vannet. Han visste jo ikke hva han ville møte. Han visste ikke om han ville møte en sinne Jesus, en fordømmende Jesus. Han visste ikke om han, på en måte, han tenkte ikke. Og jeg tror kanskje noen ganger vi tenker for mye. Vi tenker for mye når vi ikke har klart å gjøre det vi hadde tenkt å gjøre, når drømmen er gått i stykker, og vi mister liksom på en måte kanskje både håp og alt mulig. Så vi tenker for mye. Jeg tror vi tenker alt for mye, rett og slett. Mange ganger når jeg snakker det, så sier jeg, ja, jeg tenker litt, og jeg tenker det, og jeg tenker sånn, og jeg tenker det. Ja, men kanskje man tenker litt for mye, egentlig. Kan vi ikke bare leve? Jesus, han har kjøpt oss fri. Og hver situasjon krever forskjellige typer handlinger, sant? Hver situasjon krever forskjellige typer handlinger. Og det å faktisk stole på at vi er ledet, selv om vi ikke alltid skjønner at vi er ledet av Gud. Rett og slett. Den ene gangen så gikk han på vannet, den andre gangen så kastet han seg uti og svømte, går jeg utifra, for å komme seg til Jesus. Og det er sånn, tenk å være en sånn som gjør hva som helst for å komme seg til Jesus. Vi venter ikke på at han skal komme til oss. Vi venter ikke på det som, ja, da må du komme hit da, Jesus. Hvis det er deg, så vil jeg jo, da må du jo komme. Men altså, det finnes en sang som heter Kom nær av meg, du menneskebarn. Det er vår del. At vi må gjøre det som blir lagt i vårt hjerte da, på å komme nære Jesus, på å, om noen ganger så kan det være at vi må faktisk kaste oss uti. Vi må kaste oss uti og la det stå til. Og ikke bare være på avstand og være så selv, hva heter det for noe? Altså så bevisst på våre egne mangler, våre egne
tilkortkommenheter, at jeg har ikke det, jeg kan ikke det, jeg er ikke god nok, jeg er ikke bra nok, menneskefrykt, alt det her. Og igjen så er det sånn, når du leser Bibelen, så stopp opp hos Peter. Stopp opp hos Peter og se på ham. Du tar en ordentlig titt. Og senere i livet da, så har han også mye rart for seg. Han har det. Han er litt, da er han litt treigere i avtrekkeren. Han er litt treigere. Vi har på et tidspunkt for eksempel hvor han begynner å lure på, ja, men skal vi det, eller skal vi det? Og da er han ikke fullt så impulsiv da. Han kommer i krangel med Paulus, og han er liksom en sånn... Jeg synes det er så godt å vite det, at selv om du er tilgitt av Jesus, selv om du har fått på en måte opplevd ting med Jesus, selv om, så er du fortsatt så avhengig av han at du kommer ikke til å bli perfekt. Og det er kanskje et skikkelig dårlig budskap å tenke, skal jeg aldri liksom klare å få dette til? Ja, men det holder deg avhengig, ikke sant? Det holder deg avhengig av Jesus. Og det er så godt å være avhengig av, jeg må ha mer kaffe, å være avhengig av han. Og det er jo det eneste han vil. Det er ikke det at vi skal være så flinke. Alle dager, nå får jeg ikke til dette heller nå. Nei, jeg vil ha kaffe. Det er jo ikke det at vi skal være så flinke, at vi skal på en måte regne ut at ja, nei, men dette har jeg gjort før, så dette kan jeg. Vi trenger ikke det. Vi må i alle ting, i ett og alt, så må vi lære å være avhengig av ledelse og det han sier oss, at vi gjør det. Og da må vi høre hva han sier da, og hvis du skal høre hva han sier, så kan du ikke drive og løpe rundt og gjøre en hel haug med andre ting, da må du faktisk komme deg i gang. I alle dager, i dag er liksom alt gærent, alt lekker og alt, og ikke har jeg med den ene biten eller den andre, nå er jeg på vei inn i sivet. Ja, dette kan jeg ikke. Men jeg prøver allikevel. Jeg prøver allikevel. Jeg er ikke så god til alle ting, men jeg prøver allikevel. Jeg tenker liksom, hva er det, hva er det jeg prøver å si da? Jeg prøver å si det at du... Vær litt snill med deg selv. Noen ganger skal du gjøre ting på den måten, og noen ganger skal du gjøre ting på den måten. Men vær litt snill med deg selv. Ha litt tålmodighet med deg selv. Ikke vær så hard med deg selv. Se på Peter. Han var veldig høyt elsket av Jesus, selv om han ikke fikk til absolutt alt. Og driver jeg inn i sivet her, altså? Kjære Jesus. Nei, nå har du sett. Er det høl i koppen min? Er det derfor jeg blir så blaut? Ja, da må jeg se om jeg får lint den på et eller annet vis, for det er en veldig god kopp. Ja, nei, jeg vet ikke om du blir så... Om du på en måte tenkte, ja... Men jeg tenkte jeg hadde bare lyst til å ta deg med ut og bare si deg at, vet du hva, det er ikke alltid du skal gå på vannet. Det hender det hjelper å ha en båt. Og det hender at du må faktisk gjøre litt selv, sånn som jeg gjør nå. Du må kanskje gjøre litt selv for å få litt framdrift. Du må på en måte ta hver dag sånn som den kommer. Og ikke ta deg selv så høytidlig, for du får ikke til allikevel. Nei, det er skikkelig oppmuntrende. Nei, du får ikke til allikevel. Så du kan like gjerne jobb. Jesus, han overrasker alltid. Og det er veldig spesielt at han... De ventet at han skulle være på en måte, og så var han ikke på den måten de hadde tenkt. Og vi prøver hele tiden å putte Jesus i en boks, en religiøs boks. Og noen har på en måte da blitt så frie da, at de har finnet ut at nei, nå er vi så frie at nå skal vi liksom, nå skal vi virkelig ta i. Så da begynner de å endre på Bibelen. De begynner å endre på skrift. De begynner å endre på sånne sannheter som faktisk ikke skal endres på. Og begynner å vri på ting. Og det frustrerer meg veldig. Hvordan man på en måte tenker at Gud har forandret seg. Guds mening har forandret seg. Nei, han gjør kanskje ting på andre måter, men hjertet hans, han er fortsatt hellig. Han er fortsatt den ene hellige. Han er fortsatt den som har all makt i himmel og på jord. Han er fortsatt konge. Han er fortsatt den eneste som er verdig
til faktisk å åpne bøkene, og åpne til og med altså livets bok, og åpne seila. Han er den eneste. Og så får vi fomle rundt da, men vi må faktisk forstå at vi kan ikke skape ny lære, vi kan ikke skape nye teologier, vi kan ikke skape en gå-på-vannet-teologi og vente at alle skal følge etter. Vi kan ikke skape en kaste seg ut i teologi. Vi er forskjellige, og det er forskjellige ting til forskjellige tider. Men Gud er den samme. Og det at han er ikke har forandret seg, det gjør at jeg kjenner meg sånn, for eksempel nå som jeg sitter i en båt, hadde jeg kastet ut et anker, så er det sånn at da vet jeg på en måte det at altså, jeg driver, men jeg driver ikke bort. Og når vi driver fritt, uten å ha ankeret våre festet i at Gud er trofast, han har ikke forandret seg, han har ikke byttet mening, han har ikke byttet mening om deg og meg heller, når ikke du får det til. Så har ikke Gud skiftet mening om det. Nei, ok, greit, ja, men da... Ja, nei, du var ubrukelig, så da gir jeg deg ikke noen sjanse. Da kan du ikke du få lov til å bli brukt til noe som helst. Det er jo ikke sånn det er. Takk og lov for det. Han ser at vi fomler, han ser at vi fikler, og han sier bare, kom til meg. Kom til meg. Så, og da, måten du kommer til han på, kanskje noen ganger, så går du på vannet. Kanskje andre ganger. Så kaster du deg uti. Andre ganger så står du på stranda selv med tåa uti og tenker, «Åh, Gud, sier du, kom lenger uti nå!» Altså, det er så mye, vi må ikke på en måte putte Jesus i noen boks. Vi må ikke putte oss selv i noen boks. Vi må på en måte leve i denne friheten som han faktisk har gitt oss. En frihet til å elske han betingelsesløst. Og det har jeg lyst til å bruke hele livet på. Og lære meg å elske han betingelsesløst. For han elsker meg betingelsesløst. Og det er faktisk å lære meg, tenk å bare bruke resten av livet på å lære seg å elske Gud tilbake. Det er det største og første budet. Og når du elsker han, og du tar imot hans kjærlighet, så er det ikke noe vanskelig å elske andre. Ja, jeg skal prøve å se om jeg greier å padle meg tilbake til der vi har bilen. For nå har jeg padlet i en times tid. Nå ligger jeg her og driver. Disse her, det heter jo noe helt annet, men vi kalte det for øyenstikkere da vi var barn. De virrer rundt her og lurer på hva jeg holder på med. Kanskje du lurer på hva jeg holder på med også? Ja, det kan du jo lure på. Jeg er ute i Guds frie natur, under en åpen himmel, og nyter. Jeg har på lovsang i båten, ikke akkurat nå da. Og prøver bare å være et menneske. Og det kan vi få lov til, å bare være mennesker. Midt i en sprø verden, så kan vi få lov å være mennesker. Så kan vi få lov å titte på disse her som har gått foran, så kan vi lære. Så kan vi se at, vet du hva, de fikk ikke til de heller, men de var elsket av Gud. Og når man er elsket av han, det er absolutt alt mulig. Så, beklager all vinglinga. Håper det var greit med lyden og med signalene. Håper du har det bra. Nyt sommeren. Vær fri. Vær deg selv. Alle andre er opptatt, pleier jeg å si. Lev livet ditt. Og elsk Jesus, og la han elske deg. Elsk Bibelen, elsk det du har rundt deg. Våg å være fri og bli ledet av Gud. Noen ganger kan det være skummelt. Noen ganger kan det bare være utrolig gøy. Men det er dette som er å leve. Ikke la noen putte deg inn i en religiøs boks og fortelle deg hvordan du skal leve livet ditt. La Jesus gå foran. Og prøv å på en måte finne ut hvor han går, og så går du dit. Og så er du deg selv, og så er jeg meg selv. For deg som sliter med sykdom, med angst, med forskjellige plager, og kjenner at livet ikke er så enkelt, vet du hva? Jesus vet, og han vet veldig godt. Og han har lyst til at du skal våge å kaste av deg denne kappa av angst, den er kappa av frykt og våge, fordi at selv om det er vondt, så er det trygt. Men å kanskje kaste deg litt uti,
å komme nærme Jesus. Å gå nærmere. Å komme tett inntil han. Og se at jo nærmere du er han, jo nærmere du trekker deg han, jo nærmere vil du oppleve at det går en kraft ut ifra han som løser deg og setter deg i frihet. Jeg selv har vært veldig syk. Jeg selv har vært veldig mentalt syk. Jeg har vært plaget av åndskrefter. Jeg har hatt jeg har en historie og en bakgrunn som mange av dere helst ikke vil vite om. Men jeg vet om Jesus, han kan. Hvis jeg bare går nære nok til å komme inn under den kraften som han faktisk gir helt gratis. Og bare kjenner at, vet du hva, jeg elsker Jesus. Og det er du også. Du er bra nok, og du er god nok. Og ikke la noen menneske fortelle deg noe annet enn at du er det. Og så lar du han, Jesus, fortelle deg når du trenger å få rydde opp i livet ditt. For det er, han er hellig. Og du kan ikke bare ødelegge andre menneskers liv og ditt eget helt fritt. Det er ikke kjærlighet. Men du er elsket av Jesus. Du er elsket, og la han få lov å elske deg fri. Yes, jeg har ingen anelse hvor lenge jeg har snakket. Nå skal jeg padle meg tilbake, se om jeg får dette. Jeg har liksom, i dag har liksom ingenting funket. Jeg hadde til og med sprekk i koppen. Det er helt utrolig, det går ikke an. Men vi lever, og vi er sprell levende. Neste onsdag er jeg antageligvis på ferie, så hvem vet om det er et fiskevann? Hvem vet om det er en hytte? Jeg har ingen anelse hvor neste sending kommer fra. Jeg har i hvert fall tenkt å ta på meg friluftstøyet og fiskestangen, at den skal være med, og jeg er på ferie. Men jeg sender allikevel, ja. Fortsatt klokka 11. Så hvis du har lyst til å følge med, så er det veldig gøy å bare vite at du er der. Så får vi se da hvor dypt vi går. Jeg har ikke tenkt å gå ut på vannet i hvert fall. Hvis streamingen blir at jeg går på vannet, da vet jeg ikke, da har jeg ikke ord. Men Gud velsigne deg rikelig. Nå skal jeg prøve å padle meg tilbake, som sagt, i kajakken og se om jeg, for nå er jeg på vei rett inn i sivet her. Og der har jeg ikke lyst til å være. Det suser i sivet. Men vi snakkes. Ha en utrolig flott dag. Vær velsignet. Vær litt gal. Kast deg uti. Jesus, han holder handa di uansett. Og skulle du plumpe uti, så holder han deg i beina også. Vi snakkes. Nå fullfører jeg. Og her, masse tommel opp. Yes, jeg skal sjekke kommentarene når jeg kommer meg i land, for ellers jeg kan jo risikere å miste mobilen uti her. Vi snakkes. Kjempeglad for at dere henger på. Det er utrolig moro. Ha det!